rock and roll. Touch the sky. Jeg fikk nesten sjokk i går når jeg gikk inn på Instagram-kontoen min og fikk beskjed om at de hadde fjernet et av mine bilder på grunnlag av at det brøt deres regelverk. Dette er et vanlig religiøst motiv i Spania. En påskeprosesjon. Bryter religiøse prosesjoner virkelig Instagram sitt regelverk? Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too.
døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.